synest du om sangen? Altså, det ikke typisk min musikksmak, men jeg likte den. Jeg vet liksom ikke helt hvordan jeg forklarer, liksom. Men jeg likte den litt. Hvorfor likte du den? Jeg vet ikke, jeg forstod hele sangen siden jeg var på norsk. Men jeg vet egentlig ikke hvorfor. Han hadde litt sånn fengende bit, da. Har du hørt sangen før? Nei. Seriøst, jeg hører jo ikke på norsk musikk. God! Sær, altså, jeg vet ikke om jeg gitt til å filme det her engang. Sær, jeg hadde ikke noe sminke i dag engang. Altså, jeg tok meg briller. Jeg vanligvis går ikke med briller, for det nerdet jeg. Men dette her er liksom Mark Jacobs, da. Så. Yeah. Ja, hva synes du om sangen? Som sagt, jeg har ikke hørt den. Men den er sikkert skikkelig teit. Jeg synes liksom sangen kanskje er litt teit, for den er jo på norsk. Norsk er teit, men jeg skjønner ikke hvorfor jeg gidder å snakke norsk. Likte du sangen? Jeg forstod ingenting av, men den er sikkert sånn grei beat, sånn som folk liker å høre på nå til dags, men jeg vet ikke. Jeg fikk ikke med meg så mye av hva de sa, for det var så utydelig. Er det noen grunner til at du ikke likte sangen? Muslimer. Likte du sangen? Og hvis du ikke gjorde det, hvorfor ikke? Jo, det var fett. Det var jo, hvem var det som sang han da igjen kom? Det er min, ja. Det var fett, det. Jeg likte sangen. Mm. Hva synes du om sangen? Som jeg sa, så har jeg ikke hørt så veldig mye på den, men den gir et fint inntrykk. Den sangen handler jo om en bra ting, da. Hva er budskapet i sangen? Det er vel noe sånn med, ikke hater muslimer og sånn, men jeg hater det jo ikke, så lenge de ikke kommer til Norge. Men ja. Hva har teksten med tro å gjøre? Vel, diem i denne sangen, så var ikke så veldig mye på denne sangen. Kjemper jo kinda om at det er rett til å være religiøs. Jeg mener, jeg kan jo skjønne det at man blir dømt av hvis man er muslim. Altså selv om altså, prøver han den sangen å kjempe liksom, for at du ikke dømmer folk for religionen. Eller de heller ikke dømmer religionen. Hva har teksten med gruppetilhørighet og båstenkning å gjøre? Vet du hva? Jeg kunne faktisk brydd meg mindre. Seiner, det er så teit. God, folk rundt her bare kødder. Det er min tid. Hva mener Magdi med svart, hvit og grå? Jeg vil ikke det rett etter hverandre, tror jeg. Men jeg tror han vil kalt det med at det er noe sånn... Ofte så sosialiserer vi, eller noe sånt. Så sosialiserer vi hvit med noe rent, liksom, sånn. Og sånt. Og så svart, det er liksom sånn... trist og dystert og litt sånt. Så jeg tenker at det, og liksom hvis du blander hvit og svart, så blir det på en måte grå. Så typ, han er liksom litt sånn, han er ute på natta for eksempel. Han sa det, jeg tror han sa det i sangen, at han var ute på natta, men han drakk ikke, og han dopet seg ikke ned eller noe sånt. Og liksom da, så han er ute på natta, men han gjør ikke de dumme tingene, sånn at da blir han grå. Og ikke liksom svart eller hvit. Ja, jeg vet ikke helt, men ja. Men han er liksom midt i mellom, liksom. Hva menes med at himmelen er et mål, og livet kanskje er casting? Er du enig eller uenig? Ja, nå er ikke jeg så... Jeg likte bare sangen jeg var liksom med, altså. Jeg vet akkurat det veldig denne dype meningen når jeg hører på ting eller andre som er skole eller whatever. Liksom har ikke denne dype meningen. Jeg vet ikke veldig mye med himmel og jord. Så jeg vet ikke. Sangen ble brukt av mange i etterkant av 22. juli 2011. Hvorfor det?
Nej, det var väl för det var ju 22 juli att muslimer bombade Norge. Det var norrman. Vilka fördomar kommer till uttryck i sangen? De fördomar som kommer i uttryck med sangen är ju att många människor dömer ju muslimer och utlänningar och tror liksom att alla är lika och alla uppför sig likt. Men så han där Dun som skrev eller synger den sangen understreker att han har fler sidor och kan inte placera sig i en grupp. Han inte kan bli placerad i en grupp, att han är både sort och vit och glad och trist. Ökar fördomar när vår livsstil är trua? Ja, det tror jag. Jag tror att vi får större fördomar när vi kommer med folk vi egentligen förstår oss väldigt mycket på. Vi ser ett bild där jag liksom, okej, där är det sånt, men jag är ju tekniskt sett inte det då, liksom. Tekniskt sett, för vi vet det, ja. Känner du dig igen i sangen? Nej. Så vitt jag känner så har den liksom sangen något kul att göra. Vet du hva, jeg gidder ikke det her. God! Kan vi utifra sangen finne måter å være på som endrer måten vi setter andre i bås? Jeg tror liksom at han mener at vi ikke skal hate eller dømme folk, liksom, bare fordi liksom religion, eller at de har en annen hudfarge, eller noe sånt. Liksom, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men vi skal ikke dømme. I hvert fall, vi skal ikke dømme for eksempel kristne. Altså, en sånn stereotypisk kristen er jo sånn der goody-goody, som går og ikke drikker, ikke blir dopet, ikke har sex før de gifter seg, og masse sånt. Og liksom, og sånn finnes det jo ganske mange religioner, og så er det sånn hore ateister da, som er sånn der, ja, har sex før alt, og ja, det er egentlig det jeg mener. Fordi at ja. Hva menes med at himmelen er et mål og livet kanskje er casting? Er du enig eller uenig? Ja, selvfølgelig. Fordi at vi må jo være greie på jorda hvis vi skal nå opp i himmelen til vår kjære far Gud, og der skal ikke muslimene. Nei, du sitter på skien der. Det skal jeg sørge for. Jeg skal stå! For ett ord sier mer enn tusen tegninger.